Hey. Sounds heavy. We tell you what kind of man off. Kom deg ut! Lars, rektor ringte. Hallo? Må vi med ut nå? Nei, det gidder jeg ikke. Nei, jeg orker ikke. Jo, kanskje. Ok, greit, jeg kommer. Greit, ha det. Ok, nå skal dere få karakteren deres, sånn at dere kan se hvordan dere ligger an. Da kan dere i tillegg prøve å forbedre dere på noen punkter, så les gjennom, ikke bare putt den rett i sekken eller i boka. Husk å finne boka igjen neste gang. Yes! Det var det! Ja. I tillegg fullfører eksamen, så skal vi se om du klarer å komme igjennom første klasse. Ok? Det var det. Det var det. Har du skilt på karakter? Har du lyst til å være syk inn i jorda? Hallo, hvordan er det her, altså? Jeg tror du kommer alltid klar til første klasse, du, Lars. Men jeg må stikke hjemme. Snakkes! Skal vi bli med å game nå? Nei, jeg er midt oppe nå. Nei, jeg kan ikke. Det er veldig viktig, altså. Hva som er viktigere enn å game? Jo, jeg kan vel bli med. Ja, gi meg 5 minutter, så er jeg på. Lars? Ja? Skulle du til eksamen? Jep. Du har vel... Men du, nå er det faktisk 30 året du gjenger i første klasse, så hvis ikke du klarer å fullføre i år, hvis ikke du klarer eksamen da, så tror jeg faktisk du må finne en annen plass å bo. For du er nødt til å komme deg videre i livet. Ja, hvordan gikk det på eksamen for deg da? Det gikk faktisk veldig bra. Jeg tror faktisk det kan bli en veldig bra karakter. Jeg er jo ikke sikker da, for siste jeg trodde jeg fikk god karakter, så ble jeg jo ikke så veldig bra akkurat. Hei, lærer oss hadde vært din tur, Lars. Yes. Lykke til, Lars. Lykke til. Ja. Og vi har lyst til å lande på en sterk trier. Så klarer du det også, da? Ja, du har vist god arbeidsinnsats i det siste, så vi har bestemt oss at du har fullført første klasse.